Ja, jeg sitter her med Stig Stokland, og Stig, i morgen er dagen for Fårikålens venner. Og fortell litt, hva er det som skal skje her i Brøstadbotn i sentrum? Ja, i morgen da har vi altså den store markedsdagen under Fårikålfestivalen. Og da starter vi klokka 11, og så er det fullt opp med utstillere i teltene bak her, og så er det lørdagskafé inne i Nordvindshagen. Og det foregår også et sånt aktivitetsverste for barn, der de kan lage selvfølgelig konglesauer, eller andre ting som har med lam og sau og fårikål og sånne ting å gjøre. Og så har vi forestilling, teaterforestilling med Rimfrost, som begynner klokka 1, også inne i Nordvindshagen. Så hele denne helgen da handler om får? Det handler om får. Fårikål og lam. Vi ønsker jo å få fram dyrelam. Vi har jo blant landets beste lam som kommer fra produsentene i Dyrøy. Og, men så handler det også om noe mer, for at det handler om å få fram våres lokale matkultur og mattradisjon og lokale råvarer på mange forskjellige måter, egentlig. Vi har jo selvfølgelig vært inne og smakt på fårikålen, og kan underskrive på at det var verdens beste fårikål. Ja, det hørtes veldig bra ut. Det er selvfølgelig dyrlam, og det er gulløyepotet som kommer fra regionen her, og kålen er også god. Så dere holder dere til de lokale produkter, stort sett, når dere har denne festivalen? Ja, så vi prøver så godt vi kan. Så lenge det er mulig å få tak i lokale råvarer, så er det selvfølgelig det vi prøver å få fram gjennom Fårikålfestivalen. Men på nå i morgen så forstår jeg sånn at det kommer masse utstillere her, og det er jo ikke bare for det er som foregår på lørdagen, men andre ting også. Fortell litt om hvem som kommer av utstillere. Ja, det er for eksempel lokale grønnsakprodusenter som selger ut årets avling. Vi har jo i dag sett folk som står på høy i åkeren og tar opp, så det tegner godt for morgendagen. Og det er urter, og vi har folk som selger, faktisk som kommer fra Målselv, med thai-mat som man kan få kjøpt og spise. Vi har 9.-klassen som har svele, vi har syltetøy, bær, masse forskjellig. Hva betyr en sånn matfestival? For det er jo gjerne en matfestival dette. Hva det betyr for de lokale produktene og produsentene som er her i Dyrøy? Ja, det er jo en arena for å få solgt varene sine, selvfølgelig. Men så er det også med at vi på en måte prøver å sette fokus på dette med lokale råvarer, så håper jo vi å stimulere flere til å starte med å både plukke bær og dyrke grønnsaker, og kanskje øke produksjonen av lokale råvarer. For vi vet jo, vi ser jo det gjennom Fårikålfestivalen og ellers arrangementer og dyremat, at etterspørselen er stor etter lokale produkter, lokale råvarer. Så det du sier, Stig, det er at de som produserer lokalt her, de er ute etter et marked og får selt sine varer også, og på den måten kan profilere seg på underfestivalen? Absolutt. Du snakker om dyremat, det er jo en av de store hjørnesteinsbedriftene her i Dyrøy som driver med mat, og de har begynt med noe steak, har jeg fått kviskere i bakgrunnen. Fortell litt om det. Ja, dyremat har jo hadde de sånn suksesssteiken som er marinerte, ferdig krydra steike, svinesteike da, og tre typer lam, som har blitt solgt gjennom utsalget til dyremat og til storkjøkken i regionen her, og litt andre plasser. Men nå, fra nå i høst av, så kommer de steikene ut i butikkene i mye større omfang gjennom spesialgrossisten. Så de kommer ut i hele regionen her, og Tromsø, og etter hvert resten av landsdelen da. Du fortalte meg, Stig, at allerede på torsdags formiddag her, så var det stinn brakke og masse folk som sto og ventet på å komme inn og smake fårikålen. Dette her er et populær matmesse. Ja, torsdagen var det jo fårikålens dag. Det er jo en nasjonal festdag for alle som er glad i fårikål. Siden fårikålen er jo vår nasjonalrett. Og det pleier salget eller servering å åpne klokka 4. Og da er det sånn at klokka 3:30, da er det nærmest kø for å komme inn. Så da kommer alle sammen og skal ha fårikål. Sånn som på lørdag, hvor dere har markedet her og masse utstillere, er det noen kulturelle innslag underveis også? Ja, på lørdagen er det er jo at vi har et teaterforestilling med Rimfrost som starter klokka 1. Og det foregår i den innste delen av Nordvindshagen. Så der er alle hjertelig velkommen og komme og høre på. Og så må jeg jo nevne selvfølgelig at om kvelden på lørdagen så er det pubkveld
i Foxtail-puben. Det er også en del av programmet til Fårikålfestivalen. Da har de, rigger vi opp med to telt på yttersiden, sånn at det går an å være både ute og inne. Og der er det en lokal gruppe som da spiller om kvelden, som heter Hallgeir og Lauritz. For de som eventuelt skal komme hit og sitte og se på oss nå i kveld i løpet av natta, og skal dra turen bortover til Dyrøy på lørdags formiddagen, er det noen muligheter hvis de kommer, campingvogn, bobiler og sånne ting? Har dere noen parkeringsplass for dem? Ja da, det er fint å stå parkert med campingbil og campingvogn ned med, for eksempel ned med skolen der, er det store fine områder. Så det går fint. Så som dere hører, så er det faktisk Dyrøy og lørdagen dere skal stikke innom alle sammen, helt klart. Her foregår det fra klokka 11 formiddagen og så til ut i de små timer. De avslutter på puben med svære telt ut forbi der, så jeg regner med at Jon Henrik og meg, vi må legge turen bortom vi også.